I dag har en av verdens mest aktive vulkaner, Etna, igjen hatt et utbrudd som viser naturens imponerende kraft. Bli med oss når vi dykker ned i detaljene om denne spektakulære hendelsen. Etna, som ligger på østkysten av Sicilia i Italia, er Europas høyeste og mest aktive vulkan. Den har hatt utbrudd i tusenvis av år, og dagens utbrudd er en av de mest betydningsfulle i nyere tid. Dagens utbrudd var preget av en serie eksplosive hendelser som utsendte store mengder aske og lava. Denne typen aktivitet er typisk for Etna, som har et komplekst system av kanaler og magmakamre. Intensiteten og varigheten av dette utbruddet er bemerkelsesverdige. Det ser ut til at magmaen nådde overflaten raskt, noe som førte til en mer eksplosiv utladning. Vi overvåker situasjonen nøye for potensielle farer for de omkringliggende samfunnene. Etnas utbrudd minner oss om de utrolige kreftene som er i arbeid under jordens overflate. Hold deg trygg, vær nysgjerrig og bli med oss neste gang for flere fantastiske naturfenomener.